Velkommen til gards. Ja, nei, tapper jo til bruk i seg. Ja, sånn, ja. Det er bra du har gode venner. Det er lite stikk. Et lite stikk jeg går tvers gjennom hånda. Ja. Er det blod? Se her, du finner ikke etter hålet engang. Nei. Der tror jeg det var. Er du klar? Du kommer ikke ut på Facebook og sånn, skjønner du. Filmen, altså. Da blir det et lite stikk. Ja. Det er fint, da. Jeg må bare puste det ut. Blod? Blod? Wow! Blod? Masse blod. Tåler du blod, Mats? Ja, det går bra. På film, så. Da blir det et lite stikk. Bra ta. Skal vi si på bagasjebrettet her. Sånn. Bare ei sprøyte var kjedelig. Han tålte ikke mer. Nei.